Er du glad i krattet du, eller? Nei, jo, vet du hva. Favoritt? Ja, det er favoritten min. Skikkelig bakslengsplass. Er du mann, så tar du av deg baris, og så går du gjennom brennesla der. Første draget. Ja. Vi prøver på det. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Be my guest. Tid å klore seg ut av Østmarka og prøve noe annet. Så nå jeg og Marco oppe i en liten bekk. Fiske litt nymfer og mark og prøve litt andre teknikker. Og det her er en type fiske som jeg egentlig har liten erfaring med når det kommer til nymfing med indikator og sånne ting. Så det er veldig spennende. Det er høy puls når man står på banken og bare fører ting nedover. Så det er... Her er mye å lære. Det her er skikkelig gøy. Se der, ja. Første troféfisken på land. Hva er dette for noe? Her. Liten har. Nei, nå må jeg få ut mitt også. Det blir ikke noen fisk av å stå her og kakle. Vann i kjerka flua. Det er jævlig spennende. Det er en spennende form for fiske det her. Det er jo visuelt hele tiden liksom. Synke så mye som mulig, og så vil du kjenne at den... Er det fisk? Ja, ja. Det er der, ja. Ja, Kim. Bare gjør som Marco sier, da blir det fisk. Det er godt å komme seg ut av Østmarka, så man får litt fisk også. Bye bye. Ja, men det er digg, konge. Her har vi finnet en perfekt campplass. Nydelig for hengekøye. Og så er det så mye brennesle her, så faren for at det kommer andre fiskere er så stor. Jeg kalte Østmarka jungel, men det her, det er jo jungel, vet du. Jeg savner macheta mi her nå.
Men jeg tenker sånn, den elva her, altså hadde den hatt bra med fisk da, så ville det ikke mange som gidder å gå her, vet du. Ja, den er ikke veldig tilgjengelig. Nei. Det er det som er... Ja, det er en del fisk her, det er helt sikkert. Sånn finner man når man gidder å kjøre nord i Sverige, vet du. Da er det... Herlig. Man ser den nymfeindikatoren utrolig bra. Den må jeg skaffe meg til eget fiske, altså. Det er gøy. Lille elva som bare kurver seg gjennom landskapet, det er utrolig vakkert. Det er ganske farget vann her nå, for det har jo regnet noen dager. Men for alt jeg vet, så er det normalen her. Jeg må prøve noen drag her også, før vi går oppover. Fiske litt, gå litt opp, fiske opp, fiske opp. Vi jobber jo sånn oppover elva. Bare prøver og prøver. Forløpig har vi kroka tre her, så vi får se om vi treffer noe mer oppover. Spennende. Men du fisker jo en del nymfe. Ja. Og den indikatoren du har på nå, det er den du har liksom som favoritt. Det har noe som funker bedre, som du kanskje kunne vært interessert i. Det er ikke dumt, det heller. Og så graver vi mark bak her. Da er vi der. Vi bare henter spade. Jeg lurer på årstallet på de her. Faen meg, jeg har hatt i sekken i mange år. Men det funker. Jeg er litt mer old school, så jeg går for en variant av Anders-lupen. Neida. Jeg drar meg hele veien ned av den der våtfløsvingen. People go home, my bro. Der kjente jeg faktisk at det nappa. Ja. Der er fisk. Fucking! Var det en liten ørret, eller? Ja, det var faktisk en ørret. Dette er det shit. Hvis du har hardcore fluefisker, det er det mark og dupp som gjelder. Ketten. Det funker. Marco kommer bak der. Nå fant vi en del av elva der det er mer fart på vannet. Så da prøver vi noen drag her. Dra nymfa i sånne sømmer og lommer nedover. Spennende. Spennende med de første skrittene ute i elva. Enten går det eller så går det ikke. Det er ganske kjølig vann. Det er jo perfekt. Gå inn og ut og ned og ut igjen. Nå har jeg virvlet opp så mye av bunnen, så nå står vel harren i kø nedover her, tenker jeg.
bunker, svart, en sånn fiskskøllhode. Den er jo kjempevekta, så den er jo bare å føre ut i sømmen, så stuper den jo rett ned. Med den lange sunkerhalen der, så blir det masse dansing og liv. Den har jeg trua på nå. Nei, kjente ikke noe på den. For en lettelse. Det der var tungt. Men jeg fikk strøm bare én gang av det gjerdet, så det er jeg fornøyd med. Kom igjen. Hørte fin tur. Fått både ørret og har. Begge har fått fisk. Flere blitt kjent på nye områder og prøvd noen nye teknikker og alt i alt. Helt konge. Så dette må vi gjøre igjen om ikke lenge. Da bare runder vi av der. Next time.